etter Pink Floyd så var det en låt som heter for PG Tips av en gitarrist som heter Geoff Whitehorn. Så alle som vet hvem han er, kan de rekke opp hendene. Han er faktisk ganske kjent, han er, men jeg klarte ikke å ta den igjen før jeg gikk og googlet navnet og fant ut at selvfølgelig har spilt gitar både i Procol Harum og i Bad Company. Mm. Yeah. Og det var da Frode Olsen fra Sandnessjøen som gjorde den soloen.